Inge André Olsen, vi har litt gode nyheter for alle som er glad i Stabæk i dag. Ja, nå signerer vi en ny spiller. Mats Stokkelin fra Start. Mats søkte seg innover til Oslo på grunn av studier og fotball. Mest på grunn av at han ønsker å starte å studere, og da passer Stabæk sitt opplegg og planer veldig bra med Mats sine. Med Mats Stokkelin på plass i angrepet, hvilke kvaliteter er det vi får inn i Stabæk da? Mats har jo vist tidligere at han er en notorisk målskårer. God avslutningsteknikk, flink til å bevege seg. Vi fikk jo møte han nå sist fredag, hvor han hadde to målgiver og satt en straffe. Så det er en målskårer, en gutt med nes for mål. Så han har hatt en liten periode nå, siste året, hvor han har ikke levert på det nivået som man vet han kan. Det er vår oppgave nå, å få han opp på det nivået og utvikle han videre. Det er vi ganske trygge på at vi skal klare. Så dette er en signering vi er glad for? Ja, dette blir kjempebra. Da får vi flere kort å spille på i angrepet vårt, og personen også vi får inn er en ordentlig type profesjonell og vet hva som kreves for å lykkes. Bra jobba, Inge André Olsen. Mats Stokkelin, hjertelig velkommen til Stabæk. Tusen takk for det, jeg er veldig glad for å være her. Fortell litt om deg selv. Du er jo ikke gamle karen, men du har spilt fotball lenge likevel. Stemmer det, jeg har vært i Kristiansand hele livet mitt. Kom til Start som 14-åring og har spilt der nå i... Dette ville blitt min 8. sesong der. Og Start, der har du jo gjort sakene bra. Du har jo skårt en del mål. Hva slags spilletype er du? Nei, jeg vil jo si at jeg er en targetspiss. Trives best i boks og har gode avslutningsferdigheter som også er min forse. Så det er der jeg håper å bli spilt fri. Og hvorfor har du valgt å komme til Stabæk for å hjelpe oss med å score mål? Nei, jeg hadde en prat med Petter Belsvik og Inge André Olsen og hadde en veldig god følelse etter det møtet. Og har troet på at Stabæk er riktig klubb for meg nå, hvor jeg kan få den tida og tryggheten for å ta nye steg og utvikle meg videre. Og den totalpakke som går ut på at jeg kan også begynne med studier til høsten. Og det betyr også mye for meg, så jeg ser frem til fortsettelsen. Vi kom jo fra Telenor Arena, som var ny og flott stadion, til litt mer slitne gamle Nadru. Hvordan ser du på det? Vet du hva? Jeg gleder meg kjempemye til å spille her på Nadru. Jeg synes det er en charm å være her, og det å spille på gress og ute synes jeg bare er fint. Du har fått på deg drakta, og du har fått et nummer også. Du ser veldig vakker ut i drakta. Det er jo nesten alle. Hvilket nummer har du fått? Jeg fikk 18 som jeg hadde i Start, og det er et nummer jeg trives veldig godt med, så jeg er veldig glad for å få det samme nummeret som jeg hadde der. Når begynner du å trene med oss? Forhåpentligvis allerede i morgen, men det får vi se på etter møtet etterpå.